Hallo, jeg heter Toralf Stenersen. Jeg er byggmester og daglig leder i firma med samme navn, byggmester Toralf Stenersen AS. Vi ble etablert i 1989 med en ansatt, og er i dag 37 fast ansatte. 9 med byggmesterpapirer, 25 med svennebrev, 2 lærlinger og 1 på økonomi. Vi jobber stort sett i Sandefjord omegn. Vi har hatt gjesteopptreden utaskjærs, men stort sett i Sandefjord. 90% av kundene våre er privatkunder. Noen kan synes det er krevende, vi synes det er kjempehyggelig og veldig, veldig spennende. Vi bygger masse hytter og eneboliger. Den vi ser etter som søker hos oss, burde ha svennebrev, kanskje til og med byggmesterpapirer, burde være glad i å jobbe med kolleger og være glad i å ha kundekontakt. Vi har masse kundekontakt. Så synes du dette er spennende, bare ta kontakt med meg. Hei!